when you feel your heart's got it, and you see the break started, and when the clouds have all departed, you'll be right here with me. B-Rocker, Dog Child. Jeg svarer på spørsmålene jeg fikk inn fra dere. Det første spørsmålet er fra Emilie, og Emilie lurer på hvilke blogger jeg leser. Jeg leser veldig mange blogger, men noen er for eksempel Emilie Moen, Maddy sin, Tora sin, Ida Wulf, Hege Kristiansen, Nette Nesti, June Sunne, og veldig, veldig mange andre som ikke jeg kommer på akkurat her og nå. Jeg lurer på hva du mest liker i en blogg. I en blogg så liker jeg mest at det er humor og variasjon. Det bør også være kanskje en dash med selvironi. Er du opptatt av at klærne skal være fra et visst sted, eller kjøper du de klærne du synes er fine uansett hvor de selges? Jeg kjøper klærne mine uansett hvor de selges, bare jeg synes de er fine. Hvor høy er du? Det er det også veldig mange som spør om. Jeg er 1,60. Det vil si ganske liten, og jeg kunne gjerne ha vært hvertfall 10 cm høyere. Hvor har du kjøpt brillene dine? De er så fine. Hvilket merke? De har jeg kjøpt på Silkebekken Optiker i Elverum, og de er fra Giovanni. Hvor lenge har du blogget? Jeg har blogget i cirka 3 måneder. Hva er favorittbloggen din? Jeg har ingen spesielle favorittblogger, men jeg er innom veldig, veldig mange daglig. Jeg nevnte noen i stad. Har du søsken? Ja, jeg har en lillebror på 13. Har du dyr? Jeg har en kanin. Hva slags sport liker du? Håndball er nummer 1, men sport i det hele tatt har egentlig alltid fascinert meg. Har du kjæreste? Nei, det har jeg ikke. Det er også veldig mange andre som spør om. Jeg har ikke kjæreste. 1991-modell eller 1990-modell? Jeg er født i 1990. Favorittmatrett er definitivt taco. Hvor høy er du, har jeg svart på. Hva er det første du gjør når du våkner om morgenen? Det er å sjekke mobilen min. Den er fast med meg, uansett hvor enn jeg går. Har du jobb? Det har jeg. Jeg jobber i en blomsterbutikk her i Elverum. Hvor ville du dratt hvis du kunne velge å dra akkurat dit du ville i hele verden? Det var veldig vanskelig, men jeg har alltid hatt lyst til å reise til Thailand eller Kina eller noe sånt. Hvor mye av deg som person kommer frem på bloggen din? Sikkert alt for mye. Synes du ikke det er skummelt å bo i et hus der det har bodd nazifamilier? Huset er jo over 100 år gammelt. Egentlig så vil alle tro at det er kjempeskummelt, men jeg har bodd her hele livet, og det er ikke noe gjenferd eller noen ting her, så det har jeg ikke noe problemer med i det hele tatt. Must-haves i sminkepungen eller veska når du skal dra ut av huset? Lipglossen og mobilen, kanskje? Det må være noe sånt.
Mitt favorittklesplagg, det må være den rosa veluredressen min. Det finnes ingenting bedre å ha på seg. Beste guttevenn, det må bli Fredrik. Sommer eller vinter? Jeg liker sommeren best. Bortover ski og bade, så er det definitivt å bade. Topp 3 på min badeliste er Clarins Body Lotion, Burberry parfyme og Clarins Cleansing Milk. Hvem er det menneske du ser mest opp til her i verden? Det menneske jeg ser mest opp til her i verden, det er faktisk mamma. Mamma er en veldig sterk person. Og det jeg ser veldig opp til det hun gjør og det hun jobber med, for eksempel. Hvilket redigeringsprogram bruker du? Jeg bruker Picasa og Photofilter. Hvilke farger foretrekker du på neglelakken? Jeg foretrekker svart eller blank. Selv har jeg blank. Yo, yo, rap, yo, yo, rap, yo, yo, rap, yo, rap, yo.